Norge har et godt og velfungerende arbeidsliv, men vi må hele tiden tenke nytt for å se på hvordan vi kan jobbe smartere for å løse morgendagens utfordringer på en mer effektiv måte. Derfor er jeg glad for at staten går foran og har satt i gang et prøveprosjekt med fleksivakter, samarbeidsturnus og 12-timersvakter i 3 ulike etater. Forskningsstiftelsen FAFO har evaluert prosjektet, og de kan nå fortelle om positive effekter gjennom bedring i arbeidsmiljøet og ansatte som opplever redusert stress og økt fleksibilitet. Tirsdag 20. august presenteres hele rapporten, og jeg gleder meg til å diskutere hvordan vi sammen kan legge til rette for et mer fleksibelt og velfungerende arbeidsliv. Vi ses 20. august.